Velkommen til Kjapt innpå. Nå skal vi innom en, jeg vil si, sentral og meget god SIF-spiller for å se hvor mange spørsmål han klarer å svare på 3 minutter. Hallo, velkommen. Hei, du, takk, hyggelig. Er du klar? Ja. Da kjører vi. Hva er det beste med å spille i Strømskotse? Kjempefin klubb. Hva er det verste? Ingenting. Hva må du alltid gjøre før kamp? Gå på do. Hva er favorittkoppen din? Kan vi få se den? Ja. Hvem er morsomst i klubben? Markus. Vil du bli utenlandsproff? Ja. Hvilken liga vil du helst spille i? En gang. Hvem er Premier League? Premier League. Hvem er den beste spilleren i klubben? Markus. Hvem er den mest undervurderte spilleren i klubben? Nana. Hvem har best skuddbein av spillerne? Markus. Hvem er best på egentrening? Visvik. Vis meg soverommet ditt. Hvem er dårligst på egentrening? Ingen kommentar. Ingen kommentar? Da får du ikke poeng. Da ryker du. Meg selv. Ja, ja, jeg skjønner at det er egentlig løgn og at du ikke vil støte noen. Det er greit. Hva foretrekker du? Søndagsmiddag hos Vigers eller Premier League-marathon med gutta? Premier League-marathon med gutta. Hvem er den gjerrigste i klubben? Jeg mister opp for. Hvem er den beste treneren du har hatt? BP. Hvem er den dårligste? Jonas Olsson. Fortell noe om deg selv som folk ikke vet. Ja, jeg kjenner ikke mange. Hvem har dårligst kosthold av spillerne? Markus. Hvor mange ganger banner du i løpet av en trening? 10 ganger. Hva er favorittbanneordet ditt? Fitte. Hvor mange scoringer på corner må du ha i løpet av sesongen for å være fornøyd? 5. Hvem er sterkest på laget? Meg. Hvem er svakest? Lindqvist. Hvilken tippeligaspiss er lettest å spille mot? O2. Hæ? O2. O2, ja. Hvem er vanskeligst å spille mot? Hvem er best? Sølund. Sølund? Han er ikke tippeligan, men det er greit. Han var der i fjor. Hva skal du jobbe med etter spillekarrieren? Fotball. Hvem er Norges mest sexy kvinne? Tone Damli. Å, fra Sogndal. Hvem var forbildet ditt som barn? Roberto Carlos. Hvem var den første du kyssa? Sigrid. Sigrid? Ble det butikk eller ble det bare med kysse? Bare kysse. Hva er best, Drammen eller Vik? Vik. Har du kjæreste? Nei. Hvorfor ikke? Nei, singel. Hvorfor har du ikke fått deg kjæreste? Du er jo fotballspiller. Jeg trivs godt med i selskap. Du trivs godt med i selskap. Hvis du kunne velge mellom alle biler i verden, hvilken hadde du valgt? Formustang. Formustang, det er sexy, det er vestlands, det er skikkelig redneck. Hva er best, kunstgress eller naturgress? Kunstgress. Hvor mange ganger hedder du løper en kamp? 50. Jeg var tung! Jeg måtte finne på det siste! Han har slått alle rekorder, jeg må fylle parken min. Det er veldig dette her. Nei, nå svarer jeg bare... Det siste var bare skjulespørsmål, jeg klarer ikke å komme på noe smart. Ja, hvor mange ganger hender du løper en kamp? Hva er det? Det er jo ingenting. Det var bra. Du, veldig, veldig bra.